Jubeltube! Hallo, og velkommen til Jettesangen med Linn. I dag har jeg med selveste Ukulauritz, og han er ukulela mi. Så nå er det bare å sette i gang og gjette. Klarte du å gjette sangen? Hvis du tror du har det riktige svaret, så kan du sende en mail til jubeltube@gmail.com. Vi ses.